5 høyre minus. Opp 100. Hold høyre, 5 venstre over krøn, nyper. Fort 5 høyre minus, 80. Krøn, 120. 5 høyre halvlang, nyper minus over trang bru. 4 venstre minus. 50, kort 3 høyre minus. 150. Kort 5 venstre minus. Kort 6 høyre. Lite krøn 30, 4 høyre minus. 50, 5 venstre minus, ekstra lang over gupp. Og krøn. 150. Opp kort 2 venstre minus, før vann. 50. 5 høyre. 120. 5 høyre minus, 30, gupp og bru, 100. 5 venstre pluss ekstra, ekstra lang over krøm, 180. 3 høyre minus. 50. 3 venstre åpner og nyper 2. Gjentar 3 venstre åpner og nyper 2. Kort 3 høyre minus. Krøn, 4 høyre pluss, 50, kort 5 venstre pluss over krøn, kings 200. Krøn, 4 høyre pluss, krøn 60, kort 2 venstre minus. Igjen der 2 venstre minus, 150. Kort 4 høyre over krøn, nyper usynlig 1 minus i veidere. 250. Venstre pluss. Gjentar 2 venstre pluss. 180. 2 høyre nyper. Gjentar 2 høyre nyper. 60. Smalt og tverr hårnål venstre veidele. 2 høyre. Kort 4 venstre. 120. Fire venstre halvlang, nyper minus over krøn. 20. Fire høyre minus nyper. Kort fire venstre. Kort tre høyre minus. Opp 20 og fire venstre minus mellom stolper. Fem høyre. 30. Fem venstre åpner. 80. Kort en venstre rundt baller. Gjentar kort en venstre rundt baller. Jern ytter. Tre høyre. 20. Faen, jeg driver meg. Får vi noen folk da? Har du ikke ute? Hold liv i motoren. Det nok folk til å få oss ut på igjen, altså. Kom igjen nå. Tre høyre, 20, 6 høyre over krøn. 60, fort 3 høyre over krøn. 120. Fort 5 venstre minus, fort 5 høyre, fort 4 venstre minus. 5 høyre, fort 4 venstre, 60 og 2 venstre minus åpner. Gjentar kort 4, 60, 2 venstre minus åpner. 50. 5 høyre over gupp, halvlang. 30, kort 4 venstre. Kort 2 høyre minus over krøn, nyper. Kort 4 venstre over krøn. 30. Feilosert, kort 3 venstre minus over krøn, stein inner. 30. Krøn 40 og 1 høyre veidele. Gjentar 1 høyre veidele. 30. 3 høyre pluss åpner. 80. 3 venstre pluss. 80. Grønn 60. 5 høyre minus. 80. 5 høyre. 80. 5 venstre pluss over grønn nyper. 50. 5 høyre pluss halvlang. 80.
Krøn 50, 6 høyre. 30 fort, 3 venstre minus. Gjenta 3 venstre minus. 120. Hold venstre, krøn og omgående 4 høyre. 100. Hold venstre, krøn, 120. Mot åpning, 6 høyre over krøn, ned 50 og 1 venstre øydele. 50. 3 høyre ekstra lang. Over krøn. 120. Over mål, 50 og 4 venstre minus.